Ja, nå skal du se her, Hans Gunnar. Nå skal jeg forklare deg hva du skal gjøre. Jeg velger et ark, jeg lager et notebook, blank ark, og create. Sånn. Nå har jeg et dokument som jeg kan skrive, som vanlig, sånn, i portrettmodus. Jeg må velge en penn først da. Dette er et test på å skrive. Ja, det var, jeg trenger ikke å skrive mer enn det. Og da vet vi jo at hvis vi da trykker på den firkanten med pil ut og sier convert to text, så gjør det med enkelhet å skrive. Dette er en test på å skrive. Så det vet vi at det er riktig. Ok, men da prøver jeg å skrive på en annen måte, sånn som du har gjort da. Jeg må først ta delete-verktøyet, og så bare tar jeg det vekk. Sånn, velger en penn igjen, og så snur jeg da remarkablen, sånn som du da i vanvare kom til å gjøre. Så skriver jeg den samme teksten. Dette er en test på å skrive med remarkable, eller noe sånt, punktum. Ok, nå har du skrevet sånn som du har gjort, men nå ser du at den kommer feil ut i portrettmodus. Skal vi se om jeg klarer å konvertere dette da? Konverter til tekst. Og da kommer det ut som du har opplevd, at det kommer bare som sånne små symboler som ikke har noe, gir noe mening. Men nå kommer løsningen. Vi går tilbake til den siden som du har skrevet teksten, snur på arket igjen. Og så tar vi dette symbolet her, som er det firkanten med de prikkene i hjørnet. Det er et markeringsverktøy, og så streker du opp rundt teksten din, sånn, og så får du det grå feltet. Nå snur jeg remarkablen igjen, og så tar du den ringen der, og snur teksten på denne måten. Og så ser du at du får ikke med deg all teksten. Nei, nei, da må vi ta, så dra den litt inn i hjørnet, og få det lenger ut på arket. Og plassere den der du vil ha den. Ser du da? Når jeg da trykker der, så står det: dette er en tekst på å skrive med remarkable i portrettmodus nå. Og så skal vi se om man klarer å gjøre den konverteringsjobben nå da. Konverter to text. Dette er en test på å skrive med remarkable, står det plutselig der nå. Så det var altså en veldig enkel løsning som jeg burde ha kommet på mens vi var sammen. Det klarte jeg ikke. Jeg var litt sånn småstresset, for jeg var så opptatt av at jeg skulle gjøre det best mulig. Og så klarte jeg ikke å komme på dette. Men nå har du løsningen. Dette kan du gjøre, og du har all tekst i konverterbar form på null tid. God bedring fortsatt, min gode venn.